Hei, velkommen til Norsk Musikk TV. Jeg heter Tommy Kristiansen og har akkurat vært på turné med Marit Larsen og Kurt Nilsen. I dag skal vi ta en titt på Duesenberg sine flotte pedaler. Og vi kan begynne med Duesenberg sin Violet Trem, som altså er en tremolopedal. Det i utgangspunktet ser ut som en basic pedal, men den har noen små finesser som er ganske unikt. Du har en flott LED-lampe her, som når pedalen går på, så blinker den i tempo. Så er det speed, intensitet og volum, en mix. Og bak her en ganske fiffig knapp som du kan få enten sinusbølger eller ganske firkantbølger på. Den skal vi demonstrere etterpå. Vi kan ta oss her. Nå står den på sinusbølger, og det her er vel den eneste pedalen som har en flott, fin sinuskurve, i motsetning til veldig mange andre tremolopedaler. La oss høre her. Det var da sinuskurven. Og for å vise så kan jeg bare switche den, bryte den til firkantbølgene. Samme innstillinger. Da låter det sånn. Sånn, tilbake igjen til sinus, så kan vi prøve å skru litt på speeden her. Større intensitet. Og volumknappen er ganske deilig. Så nå står den ganske lavt, og det er ganske fin balanse på alt. Så skrur jeg opp volumet. Det gjør at det er en sinnssykt flott, klar og fin tone i alt man gjør. Duesenberg Tremolo, Violet Trem der altså. Sjekk ut!